Kast rundt til nevnte Nilsen. De to opps ut. Ser jo ut som tøffeste fyren på bordet. Jeg ser ut som en fyr du egentlig ikke har lyst til å møte i en mørk bakgate i Bratislava. Ikke at Bratislava ikke er trygt, men du har ikke lyst til å møte han der. Men jeg kan røpe det at han er nok mest sannsynlig den minst tøffe på bordet. Nei, ikke det at han ikke er tøff, altså, men han er en eksepsjonelt snill mann. Vi skal komme tilbake til det litt senere, for her er det treveis. Etter at Lini Meister limpet knappen med pocket 5. Utland synte fra lilleblind med 10-3 suit, og Hammersvik trenger bare å sjekke i store blind med knekt 7. Flopper andre paret på floppen S4-7. Har nå beste hånd. Ingenting for Utland. Meister har femmerparre. Får vi se hva hun velger å gjøre når Hammersvik byr minimum 2500. Hun kaster. Kommer seg av. Og Utland er vel allerede borte. Det er han. Fotograf Elisabeth Nordskog i bakgrunnen. Da ser vi Svein-Erik Vinsnes bak da. Han har jo en bøttehatt, og der er det en liten pom. Og det står Twitch der, og det står Jevakim. Og det er Twitch-kanalen til Luba Torsrud. Svein-Erik Vinsnes bak, jeg vet ikke om... Altså det, Vinsnes bak er jo fast seer av Vilva sin Twitch-kanal, men han er også fast seer av Dag Nilsen sin Twitch-kanal. Og kanskje Dag er litt grann furt for at Vinsnes bak sitter med Jevakim bøttehatt og ikke Aces Sigge bøttehatt. Merch er viktig. Har jo merch også Dag Nilsen. Line Meister som åpner S7 her. Løvik forsvarer Storeblind med S10. Har beste hånd akkurat nå. 4-6-9 flop. Løvik checker. Meister med oppfølgingsbud. Fyr 5000. En tredjedels pott. Ser vi at Meister også... benytter seg av disse lavere budstørrelsene på flopp, som jo er blitt helt vanlig etter at solverne kom. Løvik med to overkort vet jo at han skal syne. Også han har studert veldig mye poker. Otter på turn, som gir Meister åpent stridrag. Gir Løvik det hulldrag. Går det check-check, spar to på river. Løvik vet jo ikke at S10 faktisk er beste hånda nå. Byr 16.000. Ja, det virker jo veldig overbevisende det Løvik gjør. Han hadde ikke trengt å gjøre det, for han hadde beste hånda. Espen Hol har jo enda litt mer enn det Gunnar Vedde har. Han har 281.000, så de to som kniver om chip-lyden på bordet har pocket damer og åpner. Ute G pluss 2, det er fortsatt mange spillere bak her. Dag Nilsen, S2. Han har ikke for vane å spille S med litt småslitende kickere. Line Meister, S5 suit. Det er... en hånd som man ofte har lyst til å spille. Det er en hånd som ofte er en god 3-bet-kandidat, rett og slett fordi du blokker S. Det gjør det mindre sannsynlig at motspillere har S. Og de gangene du er oppe mot S, så
spiller den ganske godt, for du har suit, og det suit på femmeren, så S og fem sammen kan gi strid et eller annet sted underveis. Og Meister, hun skal spille hun, men velger å ikke trebette, hun bare syner. Han kaster etter litt tenketid. Hammersvik i Lilleblind. Han kaster. Pål Røvik i Storeblind er borte. Da blir det Hol mot Meister. Knekt 4-5. Se her, Linje Meister som flopper par og nøttfløsjdrag. Men Sol sitter fortsatt med den beste hånda. Det er bare underkort til hans par i det bordet. Her kan det smelle faktisk. Hol byr 20.500 i midten. Hvor mye er det han byr der? Går han tungt? Nei, han går 9.000. Og da skal ikke Meister noen vei. Her er det også en mulighet til å gå over. Men hun velger. Og ja, hun gjør faktisk det også. Og Hol går han over der igjen. Setter han Meister all in. Ja, det gjør han. Vi har en all-in-situasjon, og det er Linni Meister som er i fare for å ryke ut. Men hun er jo faktisk favoritt til å vinne, selv om hun er bak akkurat nå. Har 52% mot Hol sine 48, men hun trenger hjelp. Hvis ikke, så mister vi Linni. Og nå er hun spent. Og rutter direkte, det betyr at Hol han drar dødt, og Linni Meister får dobling med mye attåt, og se hvor mye dette her betyr. Og da tror jeg vi skal... Det er altså en av de tingene som da skiller profesjonelle pokerspillere fra mange amatører. Nå har du jo mange amatører som er fryktelig gode også, som er klar over akkurat disse små, subtile tingene. Men altså, jeg er amatør, vi vet jo om det, men i kampens hete så klarer man ikke alltid å tenke logisk på alt, fordi hvis du sier etterpå, ja, så visst, ja, men jeg vet jo det. Men det blir så, og det samme som i fotball og i alle idrett, man vet jo det. Men når du blir satt under press, når du sitter inne i zonen, så er det veldig vanskelig å tenke på alle de tingene som du egentlig vet. Og det tror jeg ofte kommer med, selvfølgelig spille igjen oftere, og være i den situasjonen oftere. Rett og slett erfaring. Ja, og det merket jeg i går også. Jeg husker det ene, som dere var på TV-bordet, det ene potten, men da jeg satt med 2-5, og jeg fikk striden der. Det er jo for meg bare fordi jeg visste de tre foran hadde bare doblet min big blind. Og jeg tenkte, ok, det koster meg ikke noe å være med, og så treffer jeg noe som ligner noe. Men jeg må likevel treffe mer. Og det er jo egentlig idioti å være med sånn videre, men det gikk jo. Det ble jo ikke noe så dyrt for deg å være med videre heller, så det var... Nei, det koster meg bare en dobbelt big blind, liksom, og det hadde jeg jo muligheten til å gjøre. Og så traff jeg bra på floppen, så jeg tenkte bare, jeg vil bare se floppen om det er noen som helst mulighet. Ja, vi synes det, altså, ga deg nå, da satt jeg jo kommentatorboksen med Linni også, så det var jo mye høying og skriking, men... Hørte det. men det er det, jeg var ikke noe å si på det der, altså, det er sånn, så lenge man har odds til å gjøre det man gjør. Ja, men jeg synes bare det er viktig av og til å spille noen hender som du ikke normalt spiller, bare for å se floppen, så lenge det ikke går så mye.